Nå han tilbake. Claes Henriksen. Mannen som tar det moderne Norge på pulsen. Sammen med stuntreporter Tuva Velin starter han en ny runde med talkshowet Endelig fredag. Her på TV 2. Det finnes viktigere ting i livet enn TV. Vi snakker om det på fredag. Må Tuva være så mye med i promoen? Ja, det er klart stuntreporter må jo få være med. Men det svinger det her, Claes. Ja, men det må ikke bli kaldt og ironisk. Det er det verste jeg vet. Kaldt og ironisk? Se her. Du viser varme. Du viser medmenneskelighet. Vet du hva det her minner meg om? Nei. Erik By. Nei, nå må du holde opp. Du minner meg om han Erik By? Jo, jo, altså, han en legende. Du faen meg en ung, moderne utgave av han Erik. Ja vel? Ja, jo takk, det. Følg med nå. Det ondt, det friskt. Det moderne. Se her, her kjører kamera. Frekt og rett, det er blanke isa på deg. Mener du at jeg begynner å få måne, eller? Hæ? Nei, men om så hva, og meste håret er jo ikke noe skam. Tvert imot, i mange kulturer er det tenkt på manndom. Der får man bli rivet med seg håret. Ja da, her er det veldig mye fint, Frank. Men jeg vil bare si at det bildet der må ut. Og nå snakker jeg rent TV-faglig. Det er for... ovenifra. Du lurer ikke meg, Claes. Jeg jobber med han Flatland. Et par overvinklet bilder i kasino. Og uka etter så måtte han faen skjære meg inn på stellebordet til Apollo H-klinikk. For å få opp seertallene så har jeg og kanalen kommet frem til noen grep. I peisestua med Claes går ut. Nå får vi stedet i kaffebarn med Claes. Altså, human touch med kaffe i sentrum. Jeg trodde bare at själva ideen var at programmet skulle bli bättre. Nettopp. Og kaffe er moderne. Det er variert. Det har bred appell. Du har espresso, kaffe latte, kaffe mokka. Kaffepulver. Ja, uansett, den første kaffegjesten til han Claes blir en kreftpasient. Og nå skal dere høre her. Her snakker vi om en hverdagshelt. Hei, beklager at jeg ser en dobbeltime spinning. Yes, har du vært hos frisøren? Nei, hva mener du med det? Ser det sånn annerledes ut her bak. Litt kortere. Aslak! Aslak, har du fortelt om Claes den gode nyheten? Nei. Kom igjen. Ja, jeg kan da bekrefte at hovedgjesten på fredag blir... Arne Hjeltnes. Hørte du det, Claes? Arne Gromgutten Hjeltnes? Arne Hjeltnes, snakk om knallgjest! Snakk om knallgjest! Nei, er ikke han litt tråkig? Hæ? Han virket ikke særlig tråkig når du klinte med han på julebordet til TV 2 i fjor. Har du klinet med Arne Hjeltnes? Takk skal du ha, Arslak. Tuva da, en gift mann. Det blir pinsamt att göra reportage om någon som man har... Ja, nei, du får være professionell och göra reportage. Selv har jeg jo hatt en affære mot Toppen Bäck. Du kan gjerne være gjest for min del. Hva slags overraskelse du hadde til oss, Frank? Jeg spanderer lunsj. Du? Hey! I den nye kaféen i underetasjen. Café Miyagi. Ja, Miyagi må dere bare treffe. Han er en veldig hyggelig fyr. Purple lane, purple lane. Miyagi! Og hei, Okotarmas! Only want to see you
blessing in the purple lane. Men jag är otrolig allsidig. Nu har vi musiken klar, karaoken är klar. Nu är det spörsmål om cateringen ska vara på premiärfesten. Låt oss tänka oss ett skräckscenario. 90 glupska kändisar som har två vår och låg vär. Det blir 2100 kronor. Plus moms. Ja, men folk måste ju kunna spisa för de kommer. Ja, ja. En roll pro pers. Förresten, en jävlig god kaffe du hade. Hur hanterar du den kompisen här? Kvällens gäst hos Claes, det är Arne Hjältnäs, succéprogramledare. När jag först fick reda på det så blev jag nästan lite generad. För att jag har nämligen klinat med Arne. Och först så tänkte jag att... Det här är en sinnsikt bra, Tuva. Nu kommer man fort att le. Tuva, jag syns jag blev för drött. Det blir allt för privat. Var inte så gammaldags. Åh, vilken fin mössa. När började du gå med keps? Jag har alltid gått med keps ute, Tuva. Jag har aldrig sett dig med keps. Få se på den. Du... Den här, håll upp. Åh, vilken fin liten måne. Du, håll upp. Du, Claes, du får inte få panik nu. Lova mig. Lova mig att du inte opererar in hår. Det blir precis som dockhår. Ja, selvfølgelig ikke. Och miste hår är helt... Du, i många kulturer så är man inte man för man har blivit drevet av allt håret. Hej. God nytt. Vi fick låna kaffemaskinen till han Miyagi. Boy. Det var en jävligt fin hua du har fått där, Claes. Så da setter vi opp en avtale med VG neste torsdag da, Claes. Og så har MTV ringt for å spørre om du kan dele ut en pris på MTV Awards. Og Fredrik Skavlan i NRK lurer fremdeles på om du kan gi ham noen tips angående nye talkshowet hans. You know it's not easy, honey. Everybody wants a touch of class. Klass, denne rykten av programmet ditt blitt totalt forandret denne sesongen. Du, det skal jeg snakke om i redaksjon 21 i morgen. Og unnskyld at jeg forstyrrer Henriksen med det 10 sekunder igjen. Det sending. Du ser usedvanlig godt ut. Kaffen koker. Alle forandringene gjort i pakt med de geniale forslagene dine. Husk å snakke høyt og tydelig. Du må bare ha din møsse. Møsse. Hva skjer her nå? Hva som foregår? Velkommen til Da Capo med Claes Henriksen. Hei, fint at du kunne komme så tidlig. Jeg må bare sette fra med den bollen der. Det sånn kvas og samboen min har laget. Sånn russisk. Du, hun er Tuva. Er hun her? Ja, jeg vet ikke helt hvor, men jeg tror hun inne hos Claes. Inne hos Claes, ja. Hvis det er noe jeg kan hjelpe meg med, må du bare si fra. Ja, jeg har lagt ut 700 kroner for en drosje, og så har jeg dette antrekket her. Har du kvittering? Og hva da? En drosjeregning. Velkommen, Arne. Vi er veldig glad for at du kunne... Trenger du kvittering? Nå vet jeg ikke helt om jeg følger deg. Bli med inn i garderoben og få deg en god kopp rykende blodfersk kaffe. Nå driver Kåre Valebrokk og avbryter London-reisen min for at jeg skal komme her og hjelpe til å redde dette drittprogrammet. Og så skal han tjukke en kvittering på reise for Gardermoen hit. Ja, han er ny i bransjen, Arne. Det er klart vi trenger jo ikke... Vi trenger ikke han, men kan du be han om å stryke dette sceneantrekket mitt? Altså, jeg er ikke noe særlig til å stryke. Det fikser du. Beklager alt oppstyret, Arne. Er du sikker på det her jeg skal være? Er du ikke ferdig enda, Miyagi? Beklager, det er cateringmannen var hos. Han ble så svett etter all bæringa. Åh, Arne Hjeltnes. Gutta på tur. Stor glede. Ja, kom deg nå ut, Miyagi. Ta med deg det filmen. Så. Jeg er fryktelig lei for det her, Arne. Det er noe jeg kan skaffe som plaster på såret. Espresso, cappuccino. Har du noe blandet vatten? Jeg liker at du tar det med humør.
Ja, det var det blandevannet, ja. Da det 30 minutter til sending. Hvor blir av, Klas? Klas, nå må du komme, alt klart. Kaffebarnet rigget opp, publikum sitter og venter. Han Hjeltnes på plass, og han virker i slag. Frank, jeg har jævlig dårlig følelse for programmet, ikke vel? For noe tull, vi har jo et kjempeprogram på tapeten her. Nei, jeg mener det. I dag kan ikke jeg være på lufta. God heisan, det var da som villeste. Ja, jeg prøvde bare å få litt liv i det. Litt liv, ja, det ble jo liv. Ja, jeg har prøvd alt, jeg har prøvd vann, jeg har prøvd hårslepp, jeg har prøvd hårskum, jeg har prøvd med den jævla føneren, det er ikke en, jeg får det faen ikke ut. Du får det ikke ut, nei. Nei, men det der var jo faktisk ganske så flott. Det der skulle du ha gjort for lenge siden. Hold opp av Frank. Jeg kan ikke gå på sending med en dårlig hjemmepermanent, vel? Klart du kan det. Krølla på TV er utrolig populært. Du har jo Danburg Akerø, Klaus Wiese, Odd Karsten Tveit. Det var ingen av de som fikk krølla over natta. Folk er jo ikke nærheten å kunne ta meg alvorlig nå. Det er ikke så uvanlig å skifte frisyre i våre dager. Du ser veldig fresh ut. Hva var det for noe? Nei, det var ingenting. Soundcheck. Nei, for faen, ikke soundcheck nå. Bare bli her, Klas. Arne, öppna nu! Det er ikke noe mer sprit her. Hva faen er det som skjer her? Arne, du måste lägga av nu. Man kan ta upp för oss så här. Vad är det han driver med? Det är bara Arne som varmer upp. Han är på gång, vet du. Han är jävligt keen. Klaus Henriksen suger. Öppna nu! Vi ordner det här. Du, tänk på sändningen. Slipp meg nå! Arne Hjeltnes! Da det 2 minutter igjen til sending. Han driver og herrer der inne fortsatt. Det går bra, Klas. Tenk på arbeidsoppgavene dine. Gå ut her, og så gjør du det som du er beste i hele landet. Du har jo klikket for tullingen. Jeg går jo faen ikke på programmet med en gærning som gæst. 10 sekunder igjen. Nei, jeg går faen ikke på. Nei. Nei. Hvem du, Klas? Jeg vet ikke. Hvem du? Ja, men gi faen, jeg vet ikke. Du den nye, Erik By. Hold opp, gi faen meg. Si det, den nye Erik By. Nei, jeg går faen ikke på luft. Jeg Erik By. Jeg Erik By. En gang til. Jeg Erik By. Jeg Erik By. Go and kick some ass, Erik By. Ta vel imot kveldens programleder, Klas Henriksen! Mine damer og herrer, hjertelig velkommen til en ny runde med Endelig Fredag! Og ja da, ny sesong, ny sveis. Sånn kan det gå når man sier til frisøren, gjør hva du vil. Vi har et bra program i dag. Bra gjester. Vi skal møte to mennesker som begge har mye på hjertet. Vi får träffa den kreftsyke padleren Egil Mathisen som efter cellgiftkuren tog fatt på sin kanske aller längste paddletur, paddleturen tillbaka till livet. Men det blir ikke bara allvar. Vi får också besök av en kar som är älskad av både unge och gamle. Hele Norges gromgutt Arne Hjeltnes. Ja. Jeg er så kjent. Men Arne, du har fru og barn, så... Ja, du var... Arne, lukk opp! Vær så snitt! Jeg har strøk i klærne dine! Er det på grunn av han, Klas? Klas? Ja, det er vi. Jeg er ledsen. Det er bare Klas for meg nu. Men nå måste du ta i sammen, nå, altså! Jeg kan gå. Hvor er dassen? Dassen? Du kan bruke den inn hos Klas. Klarer du å skifte på 5 minutter? Klarer du å skifte på 5 minutter? Ja, smakte cappuccinoen? Jo takk, så er det god den. Men Vidar. Egil. Egil, hva får en mann som har gjennomgått en forferdelig cellegiftkur til å sette seg rett i kajaken og padle til Island?
I mitt eget hode var jeg aldri syk. Gi meg en kaffeklass, han sitter jo med tom kopp. Så for meg så var det å padle til isen. Skal vi prøve en dobbelt kaffelatte denne gangen? For en ung, sprek mann må det ha vært et vanvittig sjokk å få livet kastet om på den måten du opplevde. Det klart det var et sjokk. Ene dagen så hadde jeg fred og ingen fare, og neste så ser det som jeg spiller gitar I Dance with a Stranger. Ja, ja. Det får holde. Ja, vær så god. Takk. Skal vi prøve litt skum også? Ja, da. Au, satan, faen. Au! Hva faen det du driver med, Klas? Du kan jo ikke stime når du har dobbeltklikket på latte. Vi skal se på reportasjen som vår alltid like Freddy Tuva har laget om Arne. Se på dette. Kveldens gjest hos Klas, det Arne Hjeltnes, suksessprogramlederen. Når jeg først fikk reda på det så ble jeg nesten lite generad. For at ja, jeg har nemlig klinat med Arne. Det går bra dette her. Litt lukt, men det syns jo ikke på TV. Det presset, vet du. Det kan høres ut som en klisjé, men det faktisk ikke så lett å være kjendis. Har du noe papir? Nei. Oi. Oi. Hva dette? Det bare Klas som havnet I midtlivskrisen og redd han skal bli skallet. Ja, du vet. Hårløshet, det kan skje med noen av en kvar. Hva var det du hette nå igjen? Aslak. Aslak, nå skal du høre en ting. At nå når jeg skal på skjermen, så må jeg være litt for meg selv. Jeg har en del ritual og ting som jeg må gjennom, ikke sant? Ja, ok. Nå skal vi møte Norges mest populære programleder. Heisan, den som har skrevet dette her må jo få sparken. Jeg tenker vi sier en av Norges mest populære programledere, Arne Hjeltnes! Du hadde jo ikke tenkt å skrive om den introduksjonen. Nei. Jeg synes den første var beste. Ja, du synes det, ja. Ja, men da kan du overta han som skriver manuskortene mine. Jeg tror han på jakt etter ny jobb. Nei, men jeg tror ikke meg gutter på tur hadde klart oss med en vanlig manusforfatter. Det må jo en språkforsker til for å skjønne Arne Brim. Ja, du sier det. Ja, bra. Men her har det skjedd ting, ser jeg. Ja, det har det. Du driver og tar opp konkurransen med Dan Børge. Nå det jo deg dette her skal handle om, Arne. Ja, men du, det en liten ting jeg kunne tenke meg å ta opp. Ja vel. Det sikkert det som sitter og ser på dette, veldig interessert I å få vite hva jeg fant I garderoben til Klaus før sending. Apollo Hair Clinic. Apollo, ja. Din snarvei til en fyldigere manke. Ja, riktig. Ja. Kom igjen, Klaus, kom igjen, du på. Men den permanenten, så det jo helt umågelig å se hvor stor månen din har vært det. Ja, ikke sant. Hvis vi kunne fått kamera, så kan vi få en kamera opp på toppen her. Ja, nå tror jeg vi skal gi oss med den leken her. Zoom inn, zoom inn! Nå ikke den brosjyren min. Den sikkert funnet I garderoben til han kreftpadleren som her I sted. Hva I faen det du holder på med, Klas? Den der ble for drøy. Nå må du rette opp! Det kom selvfølgelig helt feil ut. Det var ikke meningen å si det. Det også folk som har kreft, som mister hår, som også har grunn til som ikke har noe med å skifte hår på noen måte. Det også folk som ikke dødssyke, som har problemer med håravfall. Ja, det... Faen, ta han, Hjeltnes. Han har knust alt. Drikk. Mat og karaoke. Du har den kvasten på kjøkkenet. Den uskadd. Kaffemaskinen funker jo fint.
Karaoke-maskinen er ikke helt ødelagt. Det er en sang som funker her. Synge for meg. Altså, det er ikke helt min greie. Synge for meg. Purple rain, purple rain. Purple rain, purple rain. Vi har kommet til vei sende. Vi takker våre gjester, Egil Mathisen og Arne Hjeltnes. Vi ses om en uke, og husk, dette er bare TV. Det er dere som er virkeligheten. Faen i helvete! Sendingen er sponset av Det Norske Møbelhus. Her på Endelig Fredag er premierfesten allerede gått i gang. Hovedpersonen Klas Henriksen, han var dessverre ikke oppdrivet. Men jeg tror kanskje vi kan finne i ha, Thomas Gjertsen. Thomas, kan ikke Hei. Du få en gang skyld være litt alvorlig og si meg hva du synes om kveldens program? Du, jeg synes det var veldig bra. Spesielt hvis man har sansen for krølltopper med klippekort på dressmann og mundiære. Sansa, ikke tafsa vi. Han bryr så mysigt med Arne. Skjerp deg litt da. Hold opp litt da. Utrolig god drink, da. Ja, kvas heter det. Kommer fra Russland. Er det sant? Purple rain, purple rain. Du, jeg så den reportasjen din. Gull! Jeg satt og så på og tenkte, jeg ler ikke. Jeg skjønner ikke en dritt, det var ikke morsomt, men det er jo det som er genialt. Dritbra! Da er det sånn nederst på siden, så står det bla om. Akkurat som noen plutselig sånn, nei, jeg slutter å lese avisen på siden uten. Jeg veldig fint at jeg fikk den beskjeden, ellers hadde jeg stoppet der, liksom. Er ikke det litt spesielt? Ja. Det var jo enda dårlig vits for en klasse. Kan ikke du ta litt lenger ned? Du er veldig stiv. Du aner ikke, du. Det var tøft å være programleder. Press jeg må leve med hver jævla uke. Jeg tror faktisk jeg vet litt om press. Nei, men du vet jo ikke hva press er du, må du holde opp av. Vanlige folk skjønner jo ikke hvor tøft det er å være programleder. Kan ikke du ta litt lenger? Det er bare at jeg har vært igjennom en del problemer da, i livet. Ikke kverulere. Vær så snill. Ser du ikke at jeg sitter og sliter? Det er utrolig kjipt. Ja, Egil, skal ikke du gå og få deg et glass kvas? Vibe, nei, jeg drikker ikke. Ser livet kul ut. Kan du da hente et glass til meg, tror du? Ja. Du må da skjønne at det ikke er akkurat tida for å stå elge på kjendisene nå. Fyren der er ganske tungnem. Sånn selvgiftkur, det må jo gjøre noe med hjerneaktiviteten din. Faen, stakkars mann, herregud. Å, herregud. Er det noe galt, Lass? Hele sendingen har jo gått i helvete. Neida. Du var nødt til å finne en ny programleder. Her skal ikke finnes noen ny programleder. Ok, så var det litt rusk i maskineri i dag, men jeg skal si deg en ting, Klas, at det var øyeblikk her som jeg aldri har sett maken til på norsk TV siden Titten Tei intervjuet dronning Sonja med et gjeng afrikanske løvsunger på fanget. Hva er du glor på? Burde få deg stylist? Bruker ikke push-up BH heller? Blir det noen årspill, eller? Du, jeg leste... Så dere Dagblad? Det var jævlig morsomt. Du, Klas, nå lar vi TV være TV, og så stikker vi hjem til meg og drikker om Baileys i jacuzzien. Hold da på. Synes forresten du ble ganske fin med den hjemmepermanenten? Det. Visste du forresten at han Erik By han tok permanent en gang? Forresten i artig historie, han var ned i Ny Guinea for å lage reportasje, og så gikk han på en skikkelig smell. Så bare